Hvor mange er det? Det er 12 viewers da. Nei, det er bare 12 viewers, ikke sant? Ja, det er bare 12 viewers, vi bare fikk satt oss. Men Hagrid, Uff, kom igjen nå. Kom igjen nå, Marius. Ikke stang i taket. Synes dere jeg er oppe her, skal jeg? Ok. Da, trodde det skulle bli jevnt her sånn. Men Marius kan jo ta det her tilbake når som helst. Marius bare venter på svingen og kølla. Det er sånn det starter. Han aner ikke hva som kommer, han aner ikke hva som kommer. Og du masket deg, kjøpte han. Så hardt. Oi, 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 nå startet han. Åh, han hopper opp med der. Åh, no mercy. Svensk flaks. Sånn var det. Det kunne vært jevnere, men Marius var ikke helt klar. Han har ikke drukket opp kaffen sin enda. Marius, nå er ny mann. Du må drikke opp kaffen din. Litt mer kaffe. Ok, og kjører inn på Battlefield her. Favorittbana til Marius. Det er faktisk favorittbana til Marius. Ja. Har du akkurat krøstet på den da, tror du du klarer å gjøre det? Ja, favorittbana. Hva som helst kan skje. Åh, superraster han treffet. Åh! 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 Åh, det er ikke noe lengst lang vei! Åh! Kom til en mikro. Ok, ja. Se hva Marius klarer å holde der sånn. Du merker at det er alle fargene på kartet her røde, røde, hvite og blå her, ikke sant? Faen, nå har de vekka The Beast, ass. The Beast from Auli. The Beast from Auli. Noen lager kombo-videoen. Flanker rundt med de ringene de ikke har, ass. Hvor er den? Denne svensken her, ass. Det blir ikke lett. Lett. Ja, det blir lett. Jeg bare kjemmer. Mind games. Se nå, se nå, se nå. Åh. Åh, det begynner faen til å gå på. Ja! Ja! En norsk damer. Nei, ikke, ikke. En norsk damer. Du. Du er biased. Kom igjen, norske flink! Unnskyld. Åh, jeg ser dårlig. Ja, nei, men Askepink tar litt tilbake. Jeg synes Askepink viser muskler her, sånn. Kampen her er jevn så langt, altså. Ja, sånn. Altså, det har gått for landet, og Askepink lever jo fortsatt. Det var en sterk kjøring. Det var Askepink. Det er sterk, det er smash. Åh, det er fint. Nå skjønner jeg ikke. Åh! Han trenger ikke engang holde. Litt mer James Bond, kom igjen nå. Har vi en norsk foran til James Bond? Nei, vi måtte se det. Åh, ok, bra recovery. Åh, man, det var smart å kalle. Kalle oss. Cold, cold guy. Det er ikke nynorsk. Nei! Åh, det er kaldeste dommer, tror jeg. Det er kaldeste dommer, tror jeg. Hæ? Nå skal vi se det for meg. Kom igjen nå, Askeflink. Liksom Aske ble lurt. Sett opp giret! Aske ble lurt! Trå til! Trå til! Åh, nei! Nei! Typisk! Typisk! Nei! Åh! Mer kaffe. Tre strake! Kan noen gi den litt mer raske? Få se litt norske Link nå! Kom med noen Link med en bunad! Ingen søta, bror!
go! Yes! Salty run back! Traskeblink! Bare følg med han, følg med han! Nå kommer jeg ikke! Åh! Ikke gi av pengene våre! Ikke gi pengene våre! Kom igjen, Norge! Det er norske penger! Hva er det som skjer? Pønders! Pønders! Nei! Tått kompo! Nei, fy faen, jeg blir kvalm! Åh, hvis man ikke punisher Tått, så blir det null til death, ass! Usportslig! Herre, ja, kom igjen nå! Vis at det er ikke greit å taunte i Norge! Kom! Det er ikke greit! Oi! Åh, uff! Nei, det var ikke så kul som det er. Nei. Gud, spaler det. What? Hva gjør han? Det var 20 sjans, og alle var 15. Vi har pølse med mer smak! Kjøttrik pølse! Kjøttrik pølse! Da var det! Kjøttrik pølse! Bruk shine! Åh, rett på! Det er ikke over før vi sier det! Spill fortere! Der ja, åh, yes, der ja! Full kontroll! Oi, vi skal ikke ta roen her litt der på hans venstre folke. Norsk makt sosseslakt, kom igjen nå! Oh!